no bunda. Vídeo, vídeo. Rádio, rádio, no bunda. Vídeo, vídeo. Utadin rádio, rádio. Hun er på video, chatter netting som en shakeable, ok. Det stil i våren, hun tryller ut av sin sminkepool, ok. Hun vet det selv, og der er med dumt som om minkeskog. Så jeg lukker Mac'en og laser opp i noen blinkesko med noen minkeblå, ok. Jeg har evig tid, for jeg er tidlig ute, du forsvinker nå, ok. Jeg har evig ren av parfymer på, men det stinker nå, ok. Jeg er ikke inne i det rommet her, jeg er så distansiert. Jeg kan ikke selv presentere meg, jeg er ikke noen konfrasier. Køtter en inner, sving ut og sving, det kan vi godta du ser. Prøvde bare rydde, men rota til mer, så jeg bakker ut alt, mens jeg mot også fler. Offrer bekymringen, tank, og det stikker i magen som seppekutt. Svales til 13 i minibarn, hotellet blir stille når jeg sjekker ut. Kom for billetter, vi viser bare film til vi trekker ut ledninger. Spurt opp på blodrøde løpere, og det er ikke kun for anledninger. Kommunisse via min video, video. Strobelys i tre kvarter, ut av din radio, radio. Kommunisse via min video, video. Strobelys i tre kvarter, ut av din radio, radio. 1080 megapixel, superklart i min video. Du kan være Julie i mørket, jeg kan være Romeo i noen blinksko. Kommunisse. Ok. Faen skal du gjøre med noen Nike-sko, der de vokser opp med å lage Nike-sko. Faen skal du gjøre med noen Nike-sko, der de vokser opp med å lage Nike-sko. Sett noen like nå, er det vanskelig så fake nå. Hæ? Er det så motherfucking vanskelig så fake nå? Kutjere take 2, rom er lenger unna til noe safe nå. Hakeleger som fuck på trese, akne handsker, akne fjeset. Superpresse, stå takk i presse, har å lese med bart og nese. Strå på hodet, strå på hodet. Lysregen er stjernehimmelen, vil være med over hodet på noen av deres. Hjernsvindel, finnes tiden, hva finnes i den? Sånn rett utenfor innsiden. Nei, finnes stilen i multibæsjen på blindsiden. Som tråkker på håndfast bevis. Vi kan ikke gi eller si de noe. Spinner og spinner i discolus. De har det på video, video. Kommunisse via min video, video. Strobelys i tre kvarter, ut av din radio, radio. Kommunisse via min video, video. Strobelys i tre kvarter, ut av din radio, radio. 1080 megapixel, superklart i min video. Du kan være Julie i mørket, jeg kan være Romeo i noen blinksko. Skjønner du det, eller? Kommunisse via min video, video. Strobelys i tre kvarter, ut av din radio, radio. Kommunisse via min video, video. Strobelys i tre kvarter, ut av din radio, radio. 1080 megapixel, superklart i min video. Du kan være Julie i mørket.